På høyde med brev her nå, så er det pause. Åja, det er for våt. Det er ikke bare sklitt der ned. Er det noen som har gått på blått da? Det er moren der. Jeg blir fort 3-4 tusen meter nå, vet du. Må legge på litt på grunn av at det er bra vær i dag, og så må legge på litt på grunn av at brekken og skylag i dag. Ja. Du var heldig med den, Sigrid. Det var det. Hei, nå har vi det bra, dere! Ja! Ja! Ja, ja. Du er flink på lange steg.
got new glue. Dere må huske på at uansett omtrent hvor dere er nå, der det er forholdsvis flatt, så kan det ligge masse vann under. Håvard har vært nedi der bortpå. Alt. Hit. Slik at der dere står og jeg ser det begynner å... Det er noen som har trampa nedi. Film da! Å faen, det kommer jo fullt utslag jo! Are you my friend? Hi! No hands! No hands! I'm flying! Ja, men det er jo ikke noe vits å kjøpe deg, for vi har jo mange, og vi har ingen som bruker deg. Ja, det er sant. Hvis nå alle snur seg litt grann hit, så skal jeg prøve å ta et fint bilde. Filmer du kroppen min nå? Men ikke nå engang! Nei, det er din jævla filmelinselys! Ok, klar? Vent litt da! Ja, kom igjen! Baby, great balls of fire! Morning. Daddy. Oh, nå fikk jeg meg et flott fall! Ja! Nå skriker jeg inn igjen, da. Var det en Kjetil? Håper det. Nei, han kjenner han. Kjenner han. Ja, fy faen, jeg tar stavene mine. Hei, jeg tar grønn! Oi, sant. Dette har vært et dårlig bilde. God dag. Det gikk veldig bra, hva synes du? Hallo? Ja, hallo, ja. Ja, hvordan gikk det nedover? Hadde du mange fall på tur nedover? Nei, det gikk forholdsvis greit, ja. Ja, det er ganske bra, ja. Hvordan, hva synes du? Ja, det gikk veldig fint med Espen K. Ja, akkurat, ja. Det er veldig bra med meg, ja. Jeg synes jeg hadde en bra, fin runde nedi der, ja. Si meg en ting. Er du i slekt med William? Ja, det er William. William. Ja, Slingsby, ja. Ja. Sønn, ass. Ser du på bildet? Hva synes du om Arne Scheie? Veldig bra! Bra, ja! Ja! Ja, riktig! Ja. Oi, sant! Det var litt nærlig, kanskje? Ja, og her ser vi alle vennene. Vennene tilbake etter en svært strabasiøs tur. Der de hele dagen har vært overlatt til seg selv og naturen. Vennene er meget slitne, men kommer med fin stil inn mot bestemmelsespunktet. En stans for å passere en liten elv. Og vi kan ane at humøret er på stopp, og stemningen er meget stor da de kommer inn på tunet. Ja! Vi hører stemningen var på topp. Og alle synes det var fint!
Alle synes det hadde vært en fin tur. Ja, hva synes du om denne turen? Vent nå litt. Vent nå litt, ja. Det er hvor det tiden han i dag skulle vært med på tur, du også. Gikk ikke inne på rommet og sove. Selv Kjell Rudberg kom med fifie og hurtige kommentarer. Litt anstrengt i smilet, ja. Igjen en leder med fiffige kommentarer. Hva er dette? Ja, det kan du se i neste episode. Slitne kommer de tilbake. Mat! Hvem er så dette? Jeg har fått litt intervju her. Jeg er fra NRK TV-sporten. Ja, god dag, ja. Hvor lang tid har du brukt opp her? Sånn. Ja, ja. Ja, det har gått greit. Fine tenner. Ja. Smil pent. Det har gått greit, ja. Jeg har gjort det. Ja, synes du om oppstigningen da? Var det hardt i år i forhold til andre år? Nei, jeg satser på å gå ut ganske sånn sakte da. Ja, ja. Og så bare øke på etter kort. Ja, riktig. Hadde vært 110% nedi her til maks. Føre. Ja, romsida føre. Føre, ja. Det var bra festa hele veien, synes jeg. Bra festa hele veien, ja. Synes det. Ja, da du er fornøyd med dagens løp. Forholdsvis fornøyd. Ja, da. Du gikk til den store gullmedaljen. Gratulerer med dagen. Ja, jeg har ikke fått noe medaljen, men tusen takk. Ja, ja. Nå ser det ut til at det blir en pause her. Skal vi inn i vreien og ha litt sikring. Spennende om brenner bra i år. Har vi det jævlig? Ja, nå har vi det jævlig. Det er godt det også. Jeg elsker morenrygger. Gjør du det? Ja. Spennende. Hvordan elsker du med dem da? Bad. Litt bad. Litt bad. Du kan jo få delta på denne her, ja. Det er veldig spennende. Det blir det, smusje. Du tror hvordan jeg får på det, skjønner hva, hvor som skal være. Jeg har hatt den bare et par år siden. Kjetil og Sigrid-gjengen går ned i andre. Det er det glade hjørnet. Filmer litt. Rock and roll! Come on! Peter. Ta og faste litt sånn dreit til litt høy. Ja, ja. Vent litt da. Oi, her sprutter det batteri og alt der, vet du. Skal jeg dra den frem? Nei, ta bort denne luka, og så klikker du ned, og så... Så skal jeg ikke trimme den litt? Jo, det var lite der litt. Må jeg ha den med mine glasøgene? Oi! Hei, Kjetil! God dag! God dag! Fine tenner du har! Ja. Vi får dødska inn denne hula her. En kjempesprekk, 10 meter høy, og der forsvant den, ja. Nå kommer neste mann, nå neste mann. Og meg selv. Og her kommer Sigrid. Har du tak, Kjetil? Takk, Ras. Du driver med åklu!
Fy fyller da! Du er ikke snau, Sigrid! Sitter du godt der? Ja, jeg satt veldig deilig her. Sitt her også. Vent litt. Hei, Sigrid! En fryktelig spenning om folk kommer ned her. Det er bratt og skummelt og lite snø og masse rart. Her vi gikk i sted? Ja, ja, ja. Kjetil! Hei! Hei! Kommer du ned her, du også? Det er da Espen K. Ødegård som utfører heftig klatring. En av disse smale sprekkene her på Sveggåsbreen. Vi hører dyr ikke brøl i det han setter ut for. Ja, der kom han! Fantastisk! Dette var en personlig seier for denne gutten som i alle sine dager har vært litt grann høydredd. Jeg er veldig fornøyd. Det gikk kjempebra. Jeg synes jeg hadde en fin stil, og alt gikk bare til planen, ass. Trumme seg takk til det. Ha det bra, ja. Sigrid Bakken er neste utøver. Kommer der, ja da! Wow. Påstår at dette her ikke er mer enn akkurat. Hva kan det komme? Er det den berta form av kroppen? Eller er det andre ting? Ting at her. Og han skal i retten, han. Ja, da er vi ute fra Blen. Det har vært en fin og hyggelig tur. Alle var enige om at det hadde vært en så tur. Oi, sånn. Ikke så lett å filme her mens du går, men... Kjetil, du... Du gjør det lekk, og så tek du lekk, og så... Ja, ja, det holder nå. Jeg har skjønt prinsippet nå. Kommer, jeg kan filme. Det kommer fint. Det er så morsomt da, vet du. Ja, det kommer fint. Og du, Havard, kan du bare redde deg, vel? Kan uten noe mer. Aldri gått i brev, du må bære en lær til redningstekken. Bare sti her, og så kave og prate til hun. Ja, jeg er på deg. Blæ. Oh! Hello, little boy! Hello, little gentleman runner. How are you? Fine. Kameraet mitt. Her sitter alle og spiser maten sin. Herlig. Hei! Hei! Han er ikke maten sin. Det er bort på kammersjon Torgrim som slår et slag for fellesskapet. Hei, Torgrim! Smil, Torgrim! Mange topper har du vært på i dag? Ein. Ein. Og nå skal du... Filme to. På to. På en gang, eller? Nei, det blir ein først, og så blir ein etterpå. Pek på det. Det er denne. Ikke filmen med, ja. Jeg har banda selv. Anklen min. Det er zoomeren din her nå. Ja, det har skjedd noen greier borte her, så, men jeg er jo en ekte fjellinger, så derfor så kjører jeg på med sportsdive. Får du se på toppen i skapet nå? Ja, det er en fin topp. Der er den. Ja, oppå der. Ha det bra. Nå er den Kjell utenmodig, og nå drar de. Pinglene blir igjen. Og så var det mennesker igjen overlandet. Nei. Barn og kjæringer blir igjen. Sigrid. Når du ser meg og kommer opp i, langt opp i lia der, ja. Da tror du vi begynner å fyre opp noe vann på kokeapparatet, så vi får koke noen pølser. Mm. Fint! Så graver du en fin leir på plass hjemme. Ja da. Takk! Få vinke litt du, Sigrid. Koner og barn, de blir her og graver og lager mat. Ja. Jeg ville først prøvd og så gjort sånn som du gjorde, at du prøvde med to stykker. Ja. Og så sett og nesten egentlig landet. Det kan hende du
Her har vi gutta i full gang. Det er snille gutter, jeg skal grave levevekk selv om du ikke skal sove deg selv en gang. Blir det bra, gutter? Her har vi gutta i full gang. Det er snille gutter, jeg skal grave levevekk selv om du ikke skal sove deg selv en gang. Blir det bra, gutter? Ja, vel, akkurat. Jeg vil sigre i første stadie av en snøhule. Til oss to. Ego-snøhule. Koselig, koselig. Ego-teltet sitt. Der skal han sove alene. Nydelig saker. Men han er klumpen der, vet du hva han skal sitte her? Han skal sitte inni her. Du, Kjetil! Stikk inn at dette er ferdig hodet ditt, og så... Nei, kameraet ditt. Og så har du bare den her krølltoppen ut. Å, for han da, hvor mange pølser har du med i du, da? Men pølser har du ned i hodet? Eyeliner. Fyre jeg, ja. Skulle bare tenkt du skulle legge inn litt av oss enn alle oss andre. Så stikk hun under. Det var varmt. Ja, da er vi direkte innenfra dagen her på. Godt, Arndt! Ja, deilig! Jeg har hatt en kamerat som har vært litt kald i en trysilpåse i natt, men det er så meget bra! Hørte slavene ut. Og du da? Du da, Egen. Har du hatt det bra? Det er veldig bra. Veldig bra, ikke bleit eller noe som helst? Nei. Ingenting? Helt tørr? Helt tørr. Og du da, Espen, har du hatt det bra? Nei. Du har bleit. Kjetil, har du hatt det bra? Nå filmer jeg et helt dritt her. Jeg har lagt i Gjøtullen at jeg nå. Ja, du har lagt. Fyra på Gjøtullen, da. Det hørtes bra ut. Da skal vi ta og rette kamera mot det. Det står intet. Det er borte der. Spennende. Og skal vi zoome inn? Skal vi se om det er noe liv i leiren der. Ja, her ser vi da en gjeng med søvepusser. Jeg ligger her og søv. Da må vi se om vi får intervjuet noen her. Ja, det er fra NRK Fjernsynet. Er det noen som er blaute? Ingen er blaute, ja. Ser ut som det verste slakteriet, vet du. Der borte er livet. Trygve, lever også. Det er beste velgående. Hæ? Trygve, æpler. Ja, det er. Blod! Kjell, han har så vidt nåsa han fremme. Det holder. Nå ser vi på det fine været i dag. Det blåser litt grann, da. Litt åke på toppen, sånn. Trykker litt. Ja, ja. Nå er vi rusler ned til vekkene, så har jeg tatt teltet. Det må være kjempejobb. Der. Og filmer er ikke alt. Se her, ja. Her ligger jeg inne. Skal vi se med. Det er masse mikmak inni her. Det er der et menneske som stikker fram. Du har hatt en fin natt. Ja da. Har du hatt en tørr natt da? Ja da. Så fint da. Har du det? Ja. Nei, fy da. Det er ikke bra. Hvor mange er det som ligger inne her da? Å nei, se der. Her ligger deg. Ikke blaute noe som helst. Nei. Du kan få prøve å ligge ute i annen natt. Skal du se hvordan det er? Det er kjempegøy. Her. Neste telt her, ja. Ja, her har vi en ny glidelås. Ja. Åh, men. Hallo der inne. Nå har ikke alle muligheter til å bli filmet her, hvis du kan bare åpne opp den. Her ligger alt. Slakt på rekker, da.
Hei, Valer. Hva har du for gøtt? Du ikke hatt det bra enn å tikke av meg. Det er sånn Espen kan kjøre her med blinkende røde lys og... Alt mulig rart. Og et snev til hjerteflimmer. Ja, stemmer. Lenge du være oppe? Og tre, og fire. På skolen sitte bærna og tuller litt grann, de braker og de tuller slik som bærna ofte gjør. Og læreren kommer hun og sier, vær nå stille. Ellers gjør jeg noe som jeg slettes ikke bør. Og så er det en elev som tuller litt grann, og læreren sier strengt, kom i tansemann. Dørrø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 r
Kent, Kent! Og med et lystig smil av munnen, hever han den til slaget. Med et lystig smil av munnen, står han der i fyr og flammen. Med et lystig smil av munnen, får eleven se sin siste dag. Og så blir man en tatt. Og så blir man en tatt, og fremstilt for en dommer. Aktor sier strengt, du får nok en streng straff. Men mannen smiler blitt, vi får ta det som det kommer. For jeg har en advokat som er bedre enn trellingstaff. Og så faller dommen, du får 15 år. Men mannen smiler blitt, du får badesår. Og med et lyst smil av munnen, henter han sin ammer. Ja, med et lyst smil av munnen, hever han den til slag. Og med et lyst smil av munnen, slår han dommeren midt i pannen. Ja, med et lyst smil av munnen, får dommeren se sin siste dag. Yay! Great falsifier! Kjempebra! Ja. Tusen takk skal du ha! Oh, det er greit det. Så vil jeg... Så vil jeg gjerne få løpt og helse til mamma, til bestefar, ja. Og til... Og til han Rolf Løveland. Og jeg så rørte jeg blir så glad, altså. Kjempebra, men kjempeglad på dine vegne. Vil dere helse til alle som har gjort meg fra min? Med fra mitt. Ja, da sier vi tusen takk, politimann Røyno. Fia min har gjort meg fra mitt. Og takk for oss her i min. Vi klarte det best.